Fransk politi i full beredskap. I går måtte de igjen gå til aksjon etter et terrorangrep med kniv. Dette kan også inspirere personer her i landet til terror, sier politiets sikkerhetstjeneste. I en ny trusselvurdering skriver PST at terrorfaren i Norge er skjerpet. De vurderer fortløpende om trusselnivået skal heves. Vi sier fremdeles at det er mulig at ekstreme islamister vil planlegge og begå terror i Norge. Men vi ser at det skal lite til før denne vil nå gå opp på sannsynlig. Hva er, det som er grunnen til at dere sier det? Bakgrunnen for det er den spenningen vi nå ser mellom ytringsfrihet og det mange muslimer opplever som krenkelser av islam. Dette vokser. I tillegg så ser vi at enkelte utenlandske radikalisatorer er opptatt av å formidle til norske muslimer at de bør hevne disse krenkelsene som de opplever at blir begått i Norge. PST ser også at det deles falske nyheter i sosiale medier om påståtte krenkelser av islam i Norge. Arne ja, Kristian Haustøl, bør nordmenn være redde nå? Nei, det er ingen grunn til at nordmenn skal være redde. Det er sånn at vi beholder trusselnivået på moderat, sånn som det har vært det siste året. Når Det er sagt, så har det likevel vært viktig for PST å formidle at vi ser en skjerpa trussel fra ekstreme islamister. Det gjør vi for å skjerpe årvåkenhet og for å formidle at man skulle ha en lav trussel for å varsle om mistenkelig atferd eller aktivitet. Så I denne omgang er det ordbruken bare, det ikke er tiltak som blir satt i verk? Det kan du si Vi ligger på det samme trusselnivået, men så ser vi et behov for å uh, formidle denne skjerpede trusselen, spesielt fra da, ekstrem islamisme. Bør de som står i front for ytringsfrihet her i landet, være ekstra på vakt nå når vi ser hva som har skjedd i Frankrike? Det er et av de uh, utsatte målene som vi har pekt på i vår trusselvurdering. Uh, den kan deles i to, uh, der, man nå, der man har de, de som, uh, som bruker ytringsfriheten til å begå aktivitet Som oppleves som direkte krenkende krenking av islam. Så har du også en annen gruppe som er utsatt, som er de som rett og slett formidler ytringsfrihet og menneskerettigheter. det er jo ikke sånn at jeg tenker Man skal gå rundt og være engstelig for det. vi peker også på på andre grupper, sånn som det kan være folkemengder. Vi peker også på politi- og forsvarspersonell. Vi nevner òg kirker og synagoger i denne trusselvurderingen. Og Frankrike er nå redde for hva som kan skje med franske personer og franske interesser i utlandet. Er det ekstra vakthold omkring slike interesser her i landet? Det er helt naturlig at vi eh, vurderer sikkerheten til franske interesser i Norge eh, i den, med den siste dagers utvikling. Eh, dette har vi et tett samarbeid med politiet om, som har ansvaret for den fysiske sikkerheten.